Jeg tenkte min kone, jeg heter Eddie Eidsvåg. Jeg halvparten av det jeg har vært. Så jeg pleier å få applaus for det, takk. Så jeg tenkte vi skulle begynne med at alle reiser seg. Fordi at jeg er halvbror, min halvbror er prest. Så han er som far gjør sånn, så reiser jeg seg. Og så snur alle seg, og så hilser på de bak. Vær så god. Takk skal du ha. Takk skal du ha, så kan jeg, nå kan jeg sette dere ned igjen. Omtrent slik kan det føles å være utenfor. Jeg har en drøm, jeg har mange drømmer, men jeg har en spesiell drøm. Og det er at vi skal begynne å ta barn og ungdom på alvor. Og det er Pøbelprosjektet sitt høyeste mål. Det velger, hvert år så velger ca. 10.000 ungdommer se bort fra videregående skole i Norge. Det vi møter dem med er masse tiltak og masse millioner på å få dem til å velge seg inn igjen. Er det å ta dem på alvor? Er det å ta deres valg på alvor? Kanskje vi skal tenke alternativt? Kanskje vi skal tenke å kunne gi disse barn og ungdom, gi dem respekt for deres valg, og si at «ok, du har valgt noe». Hva skal vi gjøre med dette? I stedet for å sette dem i kjelleren med dataen, eller på gata med rus, gi dem et alternativt løp. Kanskje vi skulle hatt 4 års obligatorisk videregående skole i Norge. Den ene med teori som i dag, og den andre sporet med arbeid, hvor alle fikk betalt 48 000 kroner i året for å gå på skole, for å bli flink i matematikk, eller for å bli baker eller jobbe i et bakeri, får ikke noe mer lønn enn 48 000 i året. Og det tredje året, så skulle det være et samfunnsår, hvor du hadde samfunnstjeneste og måtte ut og jobbe med miljø- og sosialsaker. Delta for å vite hva skattepengene dine går til. Senere, og det fjerde år, et kompetanseår. Kanskje det var en måte å ta dem på alvor? Ta drømmene våre på alvor er noe av det viktigste, og det er det vi møter ungdommen med i Pøbelprosjektet. Hva drømmer du om? Sami var 20 år. I september kom han inn i Pøbelprosjektet i Oslo. Han hadde bodd i Norge i 5 år, kom ifra Etiopia. Han hadde én drøm, påstod han. Jeg trodde ikke helt på han. Men han hadde én drøm, og den var bare å få en jobb. Det var alt. Han satt der, han var vakker, han var usedvanlig vakker. Kjempesmil, og var bare sånn. Jeg drømmer bare for jobb, samme for meg, bare jobbe. Jobbe, tjene egne penger, det er det jeg vil. Så sier jeg, men du må ha drøm om en jobb. Hvilken jobb har du drøm om? Så sier jeg, nei, det er bare det. Ja, men hvis du tenker tilbake fra du var liten i Etiopia, hva drømte du om å jobbe med? Da drømte jeg å jobbe med dyr. Med dyr, ja. Altså jobbe med hester eller hunder eller hva. Nei, slakter. Jeg ønsket om å bli slakter. Jobbe i kjøttfag. Ja vel, så det er det som er jobbønsket ditt. Det er drømmen din, å jobbe som slakter. Ja, men det er umulig. Jeg er fra Etiopia, og bare jeg får jobb, så kan jeg få det samme for meg. Jeg kan vaske, jeg kan gjøre hva som helst, bare få jobb. Så ja, men du drømmer jo om å bli slakter. Ja. Ok, da er det det du skal bli, sier jeg. Dette her var for 18 uker siden. Så går jeg ut og tar en telefon til en slakter som heter Orre, Torleif Orre, oppe i Nannestad videregående skole. Og så sier jeg til han, nå har jeg en ungdom, så jeg sender opp til deg. Han skal være hos deg i 3 uker, og du skal lære han det viktigste. Kniver, renhold, hvilke kniver du brukte hva, hva er forskjell på bok og fenalår, og så videre, og så videre. Jeg er ikke så villig inn i dette faget selv. Men du skal lære han dette. Hva viser han? Hva er det som skal til? Og så sier Ori, ja, hvorfor det er det? Så sier jeg, jo, fordi at når vi får han ut til et slakteri, så er det så greit at han kan de elementære tingene. Det lærer å holde rent. Det lærer å vite rundt. Da blir han mye mer populær i slakteriet. For da kan han det grunnleggende. Det som vi som håndverkere synes er et ork med alle som kom fra videregående etter 2 år fra videregående skole, som baker når jeg drev bakeri, så kom de inn, og så kunne de ikke klokka.
De hadde gått 2 år på skole videregående og kunne ikke klokka, og de kunne knapt nå 7 ganger. Og det det eneste jeg trenger, for den sliter jeg meg selv. Så da det sånn sånn, mens de kunne all annen teori, men de kunne ikke holde rent. Min far, som var en fantastisk baker, kreativ baker i Lille Sauda, han var veldig stolt av å kunne investere i flotte bakebiler, flotte maskiner, men det var en ting han sparte på. Det var bakepapir. Det, hvis jeg ødlet et bakepapir etter bare bakt på det bakepapiret 2 ganger, da var det trøbbel. Da fikk jeg trøbbel. Da var det bråk i det Eidsvågske hjem i 1 uke. Og det hjalp ikke at min bror velsignet oss alle. Det var bråk. Det skulle snus minst 50 ganger, og det koster 2 øre per papir. Det ting som viktige for oss håndverkere. Det var ting som vi tok med oss. Dette ting som viktig at ungdommen kan de små elementære tingene. Da tenker vi, han vil vi ha. Så sier Åre, ja, kom med, vi tar han inn på Dannestad videregående skole i 3 uker. Så var han der i 3 uker, og så begynte han på Sami, begynte på Fatland slakteri etter det. I dag, så hans første dag som fast ansatt, uten noe tiltak, uten noe støtte fra NAV. Han fast ansatt på Fatland slakteri, og han smiler ikke bare sånn, han har smilet han rundt. Han ringte meg senest fredags kveld, eller natt, 1:30, og sa, Eddie, jeg har fått full jobb som slakter. Om 3 år så jeg ferdig utdannet. Slakter, jeg har klart det. Ja, han har klart det. Hvorfor? Fordi vi gjorde det? Nei. Fordi han satsa på drømmen. Han skjønte plutselig at det gikk an å satse på drømmen sin. Nå jobber han der. Nå er han fast ansatt. Om 2 uker så blir han skrevet ut av pøbelprosjektet. Da har vi sammen med NAV hatt han i 20 uker inne hos oss. Nå er det bye-bye. Og normalt sett så skulle det vært slik i vårt system. Og da er det takk for kampen. Lykke til. Og så er vi vekke. Det er der vi gjør forskjell. For da går vi inn og sier, vet du hva, Sami? I 5 år nå så er vi der. I 5 år skal vi være der for deg. Hver gang du har et problem, hver gang det er noe som dukker opp i forhold til jobben din, ring oss. Her har du disse numrene. Her er Geir som jobber i Oslo. Her er Geir sitt nummer, her er Erik sitt nummer, her er Eddie sitt nummer. Bruk oss, vi skal være der og følge deg opp. Og hvis du mister jobben på grunn av permisjonen, så vet vi om mange andre slakterier som er klare til å ta imot deg. Der gjør vi forskjell. Det er det ingen som betaler noe for. Vi sitter og hører på Vista Analyse i dag, jøss, vi har spart staten for 1,6 milliarder kroner i 2012. Wow, så fantastisk. Vi går underskudd med nesten 2 millioner. 1,8 millioner i underskudd i 2012. Hvorfor? Fordi vi er dårlige drivere? Ja, hvis vi ser rent forretningsmessig, kan vi si det. At vi har bommet en del. Vi har 22 ansatte. Men grunnen er at vi gjør så mye arbeid som ingen betaler for. Vi har den langtidsoppfølgingen på 5 år som ingen betaler noen ting for. I tillegg så dyrker vi næringslivet. Vi skolerer arbeidsgivere i å ta imot ungdom. Vi drømmer om å få en svær treningssenter som ikke handler om å sitte på ergometersykkel, som ikke handler om å løfte vekter, men som handler om, i disse treningssenterene rundt, og jeg ser for meg en svær, bli med meg på bildet, en svær verkstedhall. Og det er litt morsomt her, når jeg kom til Aker Brygge, fordi at jeg var den første som startet butikk på Aker Brygge i min tid. Så jeg hadde bakeriteater her, og da hadde jeg kontor her. Trent her hadde jeg kontor, det var en stor tårn som sto her med vinduet rundt. Der hadde jeg bakerikontoret mitt, og så satt og så på hele innfartsel, det greiene. Så var her, det var drømmen min da, da gjør jeg verkstedhall. Min drøm er å få en verkstedhall med et lite slakteri, med lite bakeri, med en liten smie, med skomaker, med en liten grønnsakshandler,
hvor disse ungdommene etter hvert kan komme inn, og så der i 3 uker og lære seg å snu bakepapiret. Og lære seg å snu steikepapiret, og steike det på flere ganger. Lære seg at når du steiker boller, så kan du bruke papiret 70 ganger. Når papiret så svart at det holder på å smuldre, da kan du legge det vekk og ta et nytt. Det god butikk, og det god bolle, blir bare bedre og bedre etter hvert. Det å lære seg det, det det viktigste. Fordi når du kommer som en ung, ufaglært gutt inn, eller jente inn i et bakeri, eller hvor du kommer, men nå tar jeg bakeri, og bare står der og henger og tygges, da har du ingenting der å gjøre. Du litt sånn, hold kjeft og bak, kom igjen. Hva det dreier seg om der? Det dreier seg om å vite hvordan du feier et golv. Det dreier seg om å vite hvordan du skraper en plate. Det dreier seg om å vite om hvilke kniver bruker du til hva. Hvis du kan det, så masse tid spart. Dette bruker de 1,5 år på skolen for å lære folk. Og så kommer de ut i jobb til oss arbeidsgivere, og så kan de piger ikke klokka engang. Dette alvor. Og det de ungdommene som der og blir tatt på alvor og lærer de små tingene. Det skal ikke være 3 uker til. Så kan du de tingene, så får du jobb. Da blir du tatt på alvor. Og når du har jobbet en stund, så oppdager du en ting. Og det at jeg vil ha en utdannelse. Jeg vil lære meg dette faget. Og så velger de inn. 35% av alle våre ungdommer som har vært hos oss velger å begynne på skole igjen. Velger å gå tilbake til skole, for de har lyst til å jobbe på den maskinen. Og da må de kunne det og den utdannelsen. Det det de har. Til slutt så vil jeg si, Petter Furulund, NHO-service, se å dra i gang, ikke bare attføringsbedrifter, la oss få en forening for oss sosiale entreprenører, med den tyngden som dere har. Så vil jeg si til alle sammen, tusen takk for at dere har hørt på meg. Jeg klarte 10 minutter.